Tiens, bon sang, il faudrait. Tout. T'es. Et. Ah, mais si, il marche tout à peau. Ligue de push-ups. Ok, jeg kjenner jeg legger her da. Hva er det her da? Sjøløver eller noe sånt? Hva andre gjør folk da? Kom igjen, tror du har trenet før. Du kan noen av greiene her. Tror jeg. Sånn. Åh, Gud, hvorfor jeg kramper i tærn av det her? Yoga måtte hva for noe? Gjør da, det er sånn liggende greie, ikke? Au! Kanskje ikke så høyt. Hei, Bucky! Det ga meg egentlig ingenting å gjøre noen vondt. Jeg husker ingen av de her treningsøvelsene. Det fungerer veldig dårlig å lage en video på at jeg ikke klarer å ta push-ups. Kvinneversjonen, da. Det gir meg jo ingenting. Hvorfor kalles en kvinneversjon? Jeg aner ikke hva veien var. Men det gjør vondt å bevege seg plutselig. Så hei. La oss prøve mer av denne her. Bjelle her. Klarer. Ikke inn her på søkken, vet du. Men... Russian twist? Bear in mind, jeg husker ikke hvordan jeg gjør noe av det her. Et eller annet med at du skal vri deler av kroppen uten å vri andre deler av kroppen. Jeg vet ikke om jeg får noe ut av det her, egentlig. Spørsmål. Hva gjorde jeg egentlig av det gamle treningsprogrammet min? Og videoene som viste meg hvordan jeg gjorde de forskjellige øvelsene. Jeg husker uttøyinga. Hjelper ikke mye. Og knebøy, men det er jo ikke vanskelig. Det gir ikke noe gangsprek når det er uansett. Vi prøver å feil på flere ting da. Faceplantet på et eller annet, for eksempel. Det ville jo vært typisk. Eller hva så her? Noen så støtta seg på en greie her. Det er balanse til det da. Kjem med meg. Klarer jeg å løfte meg opp da på? Åh! Ho! Au! Fuck kneet mitt! Ah, yoga-matte, men lel. En fot da. En fot og en arm. Nei! Jeg tror ikke styrketrening er noe for meg. Eller crossfit. I hvert fall ikke når det er over et år siden jeg sluttet. Faen.
morsom jeg er, selv uten kan vi ha, så vil jeg prate like mye som meg selv. Det ingen endring av hvordan vanlig ser. Får jeg noe ut av det her da? Jeg kommer til å innrømme at jeg knuser telefonen ut, ja. Eller en stol, tydeligvis. Jeg vet ikke om jeg har noe innvirkning på noe. Strak rygg, blå et skitt ut. Jeg aner ikke hva jeg gjør. Jeg tror det klart og tydelig. Hei! Spiker nett imot. Jeg kommer til å ha vondt i morgen. Ja, ja. Har du holdt med hva en fanker det har vært i 13 minutter? 13? Ja, 13. Klarer ikke å se på meg at noen har interesse av å se på det her.